Hjertelig velkommen til et nytt program med da Herrens gentleman, Dr. Emmanuel Minos, som har hatt en så stor betydning for vekkelsen, ikke bare i Norge, men som har vært en evangelist i da 283 år i hele Norden. Ja, Emmanuel, hyggelig at du kunne komme og i en alder av 88 år, som du nå har blitt, så har du jo en masse erfaringer og sånn som du har gjort både i tjenesten og sånn privat. Har det alltid vært, hva skal jeg si, lett for deg? Nei, det har ikke vært det, Hanvold. Livet, det går i en bølgedal. Mm. Også for en kristen, og også for et Herrens vittne. Og når man har holdt på så lenge som jeg har gjort i nesten 83 år nå, så har man også hatt en dyp bakkadal, for å si det slik, og ikke bare på Tabors høyder. Mm. Og jeg husker en gang, hvis jeg kan få nevne det, jeg bruker ikke å nevne det ofte, men jeg husker en gang, og det ligger noen år tilbake nå, da jeg møtte veggen. Jaha. Jeg var utslitt, rett og slett. Nettopp. Og jeg kom til en lege, en veldig fin kristen lege som jeg har hatt i alle år. Han var forresten metodist. Mm. Og han kjente til meg. Så han sa til meg når jeg kom da, den gangen, du har begynt for tidlig, og du er utslitt. Og da hadde jeg møtt helt veggen. Mm. Ja. Og det var noe, balansen i hodet, jeg kunne ikke stå. Nei. Og da sa han det, altså, at du kommer nok ikke med på en talestol, det må du forsone deg med, sa han. Mm. Ja, jeg gikk hjem, og jeg satt et helt år, og hadde denne sykdommen et helt år. Mm. Og så etter et år, så du vet det, det er med meg som de gamle sirkushestene, forstår du, ja. Når jeg hører møtesklang, mm. Og jeg forstår at det nærmer seg møtestid, da kvikner det til noe hos meg. Ja. Og det gjorde det. Men så tenkte jeg, nei, du kommer ikke med på en talestol. Så jeg gikk ut på kjøkkenet. Min hustru, hun var i byen, og jeg trodde barna var ute. Så jeg trodde jeg var helt alene. Så jeg tenkte jeg ville utløse mitt hjerte for Herren. Så jeg gikk ut på kjøkkenet ved komfyren, og så bøyde jeg meg ned. Og så sa jeg, kjære Jesus, la meg igjen få komme på en prekestol. Mm. Og da var min datter, Benedikte, hun var hjemme. Men det visste ikke jeg. Nei. Så hun hørte dette i dørsprekken. Så hun kom bort og sa, pappa, du skal opp på talestolen igjen, du, pappa, sa hun. Og så kom hun og la henne på mitt hode og ba til Gud for meg. Og jeg ble frisk. Og jeg kom tilbake igjen efter ett år og sitte stille på en stol, fordi når jeg reiste meg så gikk det rundt, så gikk det rundt, altså. Mm. Ja, så ja. Gud er nådig. Ja, det er han. Ja. Ja, du har jo deltatt i utrolig mye. Du har jo reist som, du har jo alltid vært evangelist. Ikke alltid. Nei, du har vært forstander også. Du har vært forstander. Ja da. Hvor da? Jo, nå skal du høre. Jeg kom til Stavanger på 50-tallet. Ja. Så ble det en vekkelse, en vidunderlig vekkelse. Og folk ble frelste, folk fikk se de bibelske sannheter, gikk inn i menigheten og så videre. Og så sier pastoren der, han heter Arthur Nyborg Pettersen, hjemme i evigheten nå, så sier han, du må bli min hjelpepastor. Ja. Altså hadde det vært i dag, så hadde det vært ungdomspastor. Men da sa man hjelpepastor. Og da sa jeg ja til det. Ja. Og var hos ham en betydelig tid som hjelpepastor da. Ja. Der. Og så, når jeg kom til Oxford og begynte å studere der, så var det en bønnegruppe der, som vi fikk tak på. Ja. Og så spurte de om jeg ville være tillitsmann for den bønnegruppen. Ja, på engelsk så var vel det nærmest som en pastor. Ja, så jeg ble jo kalt for pastor da. Ja. Og der var jeg i 7 år for den bønnegruppen. Og vi fikk oppleve, vi var få i begynnelsen, men til slutt så ble den
utvide seg, og det kom til og med atomforskere som ble med, fortalte de og så videre. Ja. Og det var 7 år, og det var en god tid. Da fikk jeg, du forstår, å være evangelist er en ting, men å være forstander og hyrde, det er en annen ting. Så jeg fikk studere Guds ord, og jeg fikk liksom et annet perspektiv over min gjerning. Mm. Så jeg var veldig takknemlig for den, samtidig som jeg studerte naturligvis da. Universitetet. Ja, ja, men dette her da med ekteskap. For det var noe din mor sa. Hun advart deg litt mot kvinner. For, har du hørt det? Ja, og dette her, du var jo sånn sett en stor sjarmør og en predikant. Han har vel også noe som folk ser opp til. Ja. Men din mor, hun var veldig påpasselig at du skulle ha den rette kvinnen. Hun sa det til meg, husk på det når du står på en talestol, da tiltrekker du deg oppmerksomhet. Øyeblikkelig når du står på. Det sa hun da jeg reiste ut, jeg var 15 år alene. Jaha. Så sa jeg, men mamma, jeg er ikke noe pen, sa jeg. Ja, jeg synes du er pen, jeg sa mamma. Men så sa hun det, om du er stygg som juling, så tiltrekker du oppmerksomhet, bare du står på en talestol. Så jeg fikk den der, altså. Ja, så jeg var jo så redd, vet du. Liksom, jeg reiste jo i Norge, Sverige, i Danmark, Finland, Island, Tyskland og så videre. Og jeg kunne ikke unngå å se en ung pike. Jeg så jo her og der. Men jeg turte jo aldri snakke. For jeg var alltid redd for hun sa det, tenk om du kommer utenfor Guds vilje. Og du får en som ikke passer til dette her, sånn. Da kan du bli ulykkelig. Så jeg var livredd. Ja. Så jeg var 27 år da jeg møtte Åse. Ja. Og da, når du traff Åse, da, så kjente du det i hjertet ditt? Hun kom på møtet mitt. Hun kom på møtet mitt. Ja. Og så gikk hun ned trappen, og så sa jeg, kommer du, for jeg synes hun var spesiell. Så kommer du igjen på møtet. Ja, jeg kommer igjen på alle møtene, sa hun. Ja, så kom hun. Men jeg snakket jo ikke med henne. Ja. Nei. Men så, skal du høre, så var det en eldstebroder i Philadelphia som heter Follestad. Mm. Han har forresten butikker. Ja. Og så ringte fruen for mamma, altså min adoptivmor, jeg sier mamma, min adoptivmor, hun skulle vært der og holdt et bibelstudie, eller en misjonsmøte. Ja. Men så hadde hun glemt det, og hun hadde reist til Canada på verdenskonferanse, sammen med pappa. Ja. Og så sier hun det, fru Follestad, du må komme du i stedet for din mor, det er et kvinnemøte. Ja, da kommer jeg ikke, sa jeg. Ja, nå skal du være snill, Gud, sa hun, og komme, for min mann er også der, så du blir ikke alene, sa hun. Ja da, så jeg kom dit, og der var Åse. Ja. Og jeg kjente jo henne igjen fra møtene. Og så sitter jeg der, så hadde jeg først et bibelstudie, men jeg husker hva jeg hadde. Jeg hadde Johannes evangelium, det andre, Johannes brev, det andre brev. Og jeg husker hva jeg talte over, at Johannes nevner barn, han nevner unge, han nevner voksne. Mm. Så jeg tok dette, hva vi må ha på tross av generasjonene, så må vi møte. Det var det jeg talte over, det husker jeg. Men mens jeg sitter der, dette er noe rart handball, mens jeg sitter der, for jeg hadde ikke kjent noen ting, så sier en intensjon i meg, der sitter din hustru. Oi. Ja. Så tenkte jeg, kjære Gud, er det virkelig sånn, 27 år? Da må du gi meg kjærlighet. Mm. Og det var som å skru på en knapp. Ja. Da fikk jeg den store kjærligheten. Og den har jo vært i over 60 år. Nettopp. Ja, sånn gikk det til. Hva har ekteskapet betydd for deg i denne tjenesten? Det har betydd alt. Nettopp. Ja. Du forstår det. Jeg synes også synd på de som tilhører et kirkesamfunn som ikke kan gifte seg. Jeg må si jeg synes synd på dem. Mm. For jeg tror Gud har bestemt for oss menn å ikke være alene. Mm. Jeg tror Gud har bestemt det. Ja. Så Åse, hun har jo vært din kjære hustru. Ja, hustru, og sekretær. Sekretær og sjåfør. Gode venn. Sjelesorger. Ja. Og også mor til deres tre barn. Tre barn, ja. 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 Og fortsatt så er jo hun like aktiv. Hun er like aktiv. Ja. Ja, altså. Men dette, Emanuel, dette offret da, som du da opplever som en,
evangelist, for da må du jo reise, og barna reise, dine må jo gå på skole, og så du... I mange år, cirka, det var vel en 30 års tid, kan vi si, så reiste jeg alene. Reiste. Og jeg må si, det er et stort dikt av Nordahl Grieg som heter, det var hjem vi sjømann skulle hver gang vi dro ut på reis. Det vil våre kjære huske om vi hindres underveis. Og det siterte jeg hver gang jeg satt i bilen. For med det samme jeg satt i bilen og kjørte ut, så lengtet jeg tilbake. Men så bestemte vi oss for, når den tid kommer at barn er voksne og gått ut av redet, og vi har blitt sånn, da skal vi reise sammen. Så nå reiser jeg bare når Åse er med. Så nå er vi med. Overalt så er hun med. Så nå opplever vi en erstatning for de mange år som jeg har reist alene. Altså. Ja. Du har jo hatt mange oppgaver i både i pinsebevegelsen og utenfor pinsebevegelsen. Da vi var og feiret diamantbryllupet ditt, så kom det jo fram at du både hadde vært med å redde vårt land, og også avisen Dagen og folkehøyskoler og Ibra Radio, og jeg vet ikke hva du ikke har vært med og samlet inn penger til og reddet. Det er jo så lite, men jeg skal si en ting. Når det gjelder vårt land, vi har reddet nok ikke, men de var i en krise. Og så spurte de om jeg ville reise rundt og samle abonnenter og aksjer. Og det gjorde jeg. Og så kom også Dagen, Arthur Berg, den fine, han kom også etterpå og spurte om jeg ville gjøre det samme for Dagen Bergen, og det gjorde jeg. Og så reiste jeg også for Korset Seier, og for forlaget, vårt kristelig forlag. Og så kom en som heter Ragnvald Frøysov, en høvding iblant oss, og sa det, vi må få folkehøyskole. Og det var litt motstand i vår bevegelse i begynnelsen. For de tenkte, hvordan skal vi få inn de pengene? Og da spurte de meg om jeg ville reise og samle inn. Og jeg reiste da hvert år, jeg tror det var i 10 års tid, og samlet inn 1 million kroner per år. Og det er langt tilbake, og det var mye. Så jeg kan vel si det var jo Gud som hjalp. Men kanskje den lille innsats jeg gjorde, at vi fikk vår lov til å reise 2 folkehøyskoler, Hedemangstoppen på Hamar og Sandvik opp i Morsjøen. Men det er så lite å snakke om, for jeg holder på å si det, du. Gud klarer seg uten oss, men vi klarer oss ikke uten Gud. Det er sant. Ja, du har jo også vært en predikant som har gått over grenser. Du har bevart din pinseteologi. Hva var det som gjorde at du begynte da å studere på Oxford universitet? Jo, det skal jeg fortelle deg. Det var egentlig ikke et eget ønske, det var det ikke. Men min far, altså pappa, han hadde studert i Edinburgh. Der møtte han i sin ungdom 1915, så møtte han en av Englands store teologer som heter Moffat, som har oversatt Bibelen. Moffat Translation, den er efter King James regnet som en av de fineste oversettelser. Han var principal, altså han var rektor for et av de store collegene i Oxford. Og så sa han til pappa, du må følge med meg til Oxford. Men pappa ville ut på misjonsmarken, det var 1915, han ville ut på misjonsmarken, så han sa, jeg tror tiden er kort, og jeg vil ut på misjonsmarken. Men så sier han til Moffat, professor, doktor Moffat, så sier han, hvis jeg noen gang blir gift og får en sønn, så skal jeg sende ham til Oxford. Og det var dette pappa holdt på med. Og så sa han, når jeg vokste opp, tenk om du kunne komme til Oxford, tenk om du kunne komme til Oxford. Så når jeg hadde tatt artiumsprøven, så tenkte jeg, jeg må glede pappa. Så det var ikke noen ambisjoner hos meg. Nei, for jeg var predikant, og jeg har vært redd for å studere. Jeg sier det rett ut. For jeg har sett så mange som har hatt en barnslig tro på Gud, og så har de kommet inn på universitetet, og så har de holdt på å si mistet alt. Men jeg sa til meg selv, når du kommer til Oxford, hvis du begynner å vakle i din tro, da stopper du per dag,
samme dag. Men jeg kom til Oxford, og det er et av de mest liberale teologiske college som finnes på jorden. Det første jeg fikk høre, det var at det var tre som hadde skrevet Moseboken, og to som hadde skrevet Esaias. Men du forstår det, det gikk ikke for meg det der. Så jeg holdt jo fast på min barnslige tro på Gud. Min barnslige tro på Gud. Så vi fikk jo runde, vi teologiske studenter, vi fikk runde, vi skulle gå fra kirke til kirke og preke. Og så fikk de rapporter til colleget, det teologiske college. Ja. Så ble jeg kalt inn til sjefen, principal. Ja. Så tenkte jeg, kjære venn. Ja. Så sa han, hvordan preker du, sa han? Så tenkte jeg, ja, hva skal jeg si? Ja, jeg preker det som Gud legger på mitt hjerte. Er det noe galt, sa jeg? For jeg tenkte at de hadde klaget på meg. Nei, jeg får brev fra alle kirkene, sa han, at du er som en 1800-års vekkelsespredikant. Det var jo koselig å høre. Ja. Ja. Og så en gang så kom jeg i diskusjon med han om noe i Guds ord. Så sa han til meg, hvilken professor har fortalt deg det, sa han. For han syntes det var så interessant. Ja, får jeg lov til å si det, sa jeg, uten at du håner meg, sa jeg. Ja da, han heter en hellig ånd, sa jeg. Og da sa han, jeg misunner deg din tro på Gud. Han var jo teologisk professor. Jeg misunner deg din tro på Gud, sa han. Ja. Så jeg fikk beholde min barnslige tro, og den har jeg, så lenge jeg lever. Så da studerte du der 7 år? Ja, studerte. Helt topp. Ja. Og jeg studerte arkeologi, egyptologi og teologi. Det var mine hovedstudier. Ja. Ja. Men denne situasjonen da med deg og pinsebevegelsen, for det var jo egentlig få i pinsebevegelsen som var skolert, bortsett fra Barat og noen til, ja. Så var jo pinsebevegelsen, dere var jo mot for eksempel bibelskoler, fordi absolutt. Dere trodde på det apostoliske. Ja, ja. Altså at, og jeg var imot det. Ja, du var også imot det, for det var 3 måneder på skole. Og jeg var imot predikantskole. Ja. For jeg hadde, Petrus sa til meg det, de kommer som smorda, så salver de predikanter, og når de kommer ut ifrån predikantskola så er det kopier, og så har de forlorat troen, sant? Ja. Så jeg hadde jo den oppfatningen, jeg vet du. Nettopp. Ja, så det. Men fordi at, hva kan man si? Kan man si det at pinsebevegelsen, eller pinsevekkelsen, det var på en måte en legmannsbevegelse? Ja, absolutt. Det var det som absolutt var deres styrke? Ja, det var deres styrke. Og da var det vel sånn at, jeg kjente jo Ingolf Kolshus, ja, for og han fortalte hvordan da Barat tok han og mange andre disipler under sine vinger, og så reiste med han, og så ble de trent opp da på en praktisk måte. Ja, ja, og så fikk vi fikk to stykker med oss i bevegelsen, en som heter Egil Strand, som ble sjefredaktør for Korset Seier. Han var teolog på menighetsfakultetet. Ja. Men når han tok dåpen, så måtte han stoppe. Ja. Ja. Og jeg nevnte dette til en rektor nå på menighetsfakultetet, så sa han, ikke påminn meg om våre gamle synder, sa han. Ja, for nå får jo hvem som helst studere, heldigvis. Ja. Ja. Men han hadde bibelstudium, og jeg glemmer aldri de bibelstudiene. Og han kunne gresk, og han kunne hebraisk. Og han lærte oss opp, så hadde vi en som heter Fridtjof Alton. Og før jeg kom til Oxford, så tok jeg et korrespondansekurs hos Fridtjof Alton på gresk, altså koinespråket, den teologiske. Og det betydde meget for oppfostringen av legpredikantene som vi var i bevegelsen. For jeg må vel si det, de kom fra plogen, de kom fra gulvet på fabrikken, de kom fra kontoret, de kom fra hverdagen og rett inn, men var salvet av den hellige ånd. Og det gjorde at jeg vil si det, de predikantene vi har hatt i pinsebevegelsen, du, jeg synes de slår alle igjen. For når den hellige ånd kommer over, og de får lov til å utlegge Guds ord, det er noe veldig, altså. Ja.
kan man si det at det hadde, det var derfor, hva skal jeg si, pinsevekkelsen fikk så stor, hva skal jeg si, innflytelse da, blant vanlige folk. Absolutt. At det var legfolka som da det var ikke bare det at de var legfolk, men de var salvet av ånden. Mm. For jeg vil si en ting. Hva er vi uten den hellige ånds inspirasjon? Mm. Da er vi de fattigste mennesker på jorden. Men hvis du kan forene litt grann, litt sånn historisk og visdom, og samtidig være salvet av ånden, da tror jeg det kan være veldig positivt. Mm. Ja, og da har jo du møtt alle disse, hva skal jeg si, originalene fra grunnleggeren T.B. Barratt til Oskar Halvorsen. Ja. Og Kolsus, alle, Olien, alle sammen. Ja. Og det som kjennetegnet disse pionerene, det var vel det at de var originaler, men fylt av ånden. Ja. Det er topp. Ja. Ja, det er jo noen historier som, jeg husker jeg hørte en historie om Oskar Halvorsen, som, nei, det var han Severin Larsen. Severin Larsen, ja. Han reiste sammen en måned. Nettopp, han var veldig original. Ja. Og så ble han da irritert på en dame. Ja, ja, ja. Og så hadde han tatt et vannglass og helt i ansiktet på henne. Men hun sa hun var så veldig gudfryktig, forstår du? Å ja, det var det hun sa. Og så hun var død fra sitt kjød, sa hun. Ja. Ja, og så tok han og kastet til henne rasende. Jeg skulle bare se om du var død, jeg sa han. Så da ble hun sitt. Det var jo litt hårdt da. Det var jo litt hårdt. Ja, ja, men det er jo, hva skal jeg si, det er jo sånne historier som på en måte krydrer også tilværelsen at Gud bruker originaler. Ja, det var, hva skal jeg si, det vi rakk akkurat i dette programmet, Emanuel, og så skal vi i neste program så skal vi ta opp noe av dette som har med vår tid å gjøre. Og da har jeg blant annet en bok her som heter Dom over Sverige av Birger Claesson, og han kjente du også veldig godt. Selv har du også skrevet en bok som har solgt i 15 000 eksemplarer og mer til, og det har ringt for tredje gang, hvor du også tar opp en del sånne profetiske ting som vi også skal da snakke om i neste program. Takk for nå, og følg med.